Åh, satan! Fy fan! Håll med, håll med! Du døde! Ja. Åh, fan! Åh, jeg tror jeg ikke må rene ult, da. Kyl! Åh! Hold me! Nei, jeg vet det. Du har akkurat kommet. Det er bra spill på dette. Ja, jeg sto der og slo. Ja, altså, du gjorde sånn at jeg var samlet, da. Så jeg hadde ikke gjort noe av skjedd, jeg visste ikke at du hadde stått der. Og best, vi tar ult. Bare oss! Takk, takk. Gjorde ikke dritt. Det var tult av meg på et sted, ja. Ja, det er jeg eneste.